Jeg er Alex. Jeg er Ivar. Og vi er fremdeles filmjunkiene. Som alltid. Yes. Ja, nå det jo sånn at vi har vel ikke så veldig mange skrekktips det der I år da på, Før Halloween. Ja, vi bryter litt med tradisjonen vår der, for det ble ikke noen skrekktips I år. Og heller ikke noen filmjunkiene Halloween-episode. Men vi har litt annet snacks å by på. Yes, det har vi. Alexander har jo laget en kortfilm for noen år siden I 2005, var det ikke det? Riktig. Kalt The Phantasm. Jep, og den kommer vi til å legge ut på fredag, altså I morgen. Og ellers så kommer vi til å legge ut litt annet, sånn som ferievideoet jeg har fra Dario Argentos butikk I Roma. Kort liten sak, og så blir det også en video der sammenligner skrekkmusikk og metal. Og mandag på Halloween så har vi jo premiere på et nytt spin-off-show av filmjunkene kalt Marathoniacs. That's right, og da det jo sånn at vi rett og slett dokumenterer filmmaraton vi har sammen med vår kompis Jolly. Og for de som ikke kjenner Jolly, så det jo han som får skrelta trynet sitt med en ostehøvel I blodrød hjul. Og det må jo også nevnes at for de av dere som I Lillehammer... Ja, på fredag så det spillere et Misfits coverband med meg på gitar på Felix Pub på scene, og ingen andre enn Billy Cockroach fra... Cockroach Clan, eller... Messiah fra Mayhem på vokal. Ja, så da det bare å ta seg turen på Felix Pøy på scene hvis du I Lillehammer på fredag. Ja, det blir bra saker, så... La oss håpe det. Ja, inntil videre så får vi ønske alle en god helg og god Halloween. Yes, happy schmappy. Yes, så ses vi snart. Yes, ha det bra.